Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Everybody's Golf. Vi har en ny versus karakter å spille mot. Nå skal jeg i tillegg være en av de andre karakterene laget her. En dame, veldig pen dame som jeg skal bruke, for å nå blir det dame mot damekamp, tenkte jeg. Det var derfor, og jeg vet ikke om det er noen andre tidspunkt jeg kommer til å bruke energi i den serien her. Jeg har et par forskjellige karakterer. Jeg har brukt hun gamle dama, jeg har ikke brukt han, alien-duden her, ikke brukt han i en video. Så jeg får se om jeg rekker å bruke alle sammen, og jeg har laget et nytt attire til han her, da han jeg har brukt veldig mye det siste. Jeg har litt mer sånn klassisk golf-attire, litt mer nyere her kanskje. Men vi skal i hvert fall bruke henne her nå, jeg skal bruke han, jeg har planen om å bruke han et par ganger nå når vi møter disse versus-karakterene i det ranket her. Men denne karakteren, versus-karakteren, unlocket jeg når jeg fikk 20 eagles, så det var midt i en turnering, som dere ser, samlet 1760 XP. Det tar 10 å samle opp nok XP til å møte neste versus-karakter, så da er det greit at det kan ta en sånn bonus-karakter. Ok, det er en item eller et eller annet sted på bakken her, men jeg vet ikke hvor det er. Men uansett, vi skal spille mot denne versus-karakteren. La oss kjøre på. Det er mot en unge. Ser det ut som? Hello, hello again. Suzuki here. Your next opponent is a very rare character. Ok. Jeg vet ikke om jeg spilte mot henne når jeg fullførte det spillet her for første gang for mange år siden. I'm Alice. I hardly ever turn up, but here I am. 10 år gammel, ja, fra Sverige? What the fuck? Secret versus character number 3, not affiliated with rank, said to appear once you've made over 20 official eagles, ja. A cute little golfer with a predilection for, oh, herregud, gusuri fashion that's carried over to the golf course, okay, a little shy, but in contrast to her childish demeanor, she's mature and level-headed when she speaks. Okay, nå glemte jeg å sjekke på å si hva slags stats hun hadde. Alice is a rare character who only appears after making 20 eagles, ja. Play nice, okay, I'm only a kid. I'll get real mad if you go all out. But if you beat me, I'll give you a prize. Only if you win, though. Okay. Får ikke vite hva det er for noe. Matchplay, og deilig. Kanaloa Beach, heldigvis ikke på noe Vortex Valley denne gangen. Vi har spilt veldig mange ganger nå på den, synes jeg. Kanaloa Beach, hvis du treffer 3, så får du 1 pluss, ja. Long T, Tornado Cup, ja, det er deilig det. The match will be played, ok. Long T, ja. Tornado Cups, Tornadoes, nice. Whoever makes it the most chip-ins wins. That's about right, but why do you an ordinary match play when we can have so much more? Each time you hit a tree, one stroke penalty will be enforced. Hitting a tree means a penalty, then just don't hit trees, right? Well, yes, but it's easier said than done, Alice. Now, are you ready to challenge Alice? Yes. Okay, then let's start the match. Men det, altså, det handler ikke bare om å treffe stammen, det gjelder også hvis du treffer bladene, og det har jeg gjort tidligere, så det er ikke bare bare det her. Vi, ja, stemmer, forrige del så unlocket vi en ny caddy, denne fyren, Genso, og han, som de sa i forrige del, så er han en litt sånn caddy som snakker som om at han er direkte, måtte jeg si, på TV, veldig sånn, ja, du hører det med en gang på stemmen hans. We're gonna go far. Safe pair of hands. Veldig sånn, ja, veldig fin stemme da, det må jeg si, men veldig sånn radio, sånn her, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men dere skjønner hva jeg mener. Ok, Kanola Beach, vi tar den der sand viper-greien i tilfelle, det var long tease i tillegg, jeg tror jeg holder meg til vanlig standard kølle, ja. Ok, vi kjører på. Time to start. Be gentle, ok? Ok, ny Secret versus karakter, Alice. Skal vi spille mot nå med en av damekarakterene mine? Det handler bare om å ikke treffe noen trær. Det er ganske mange trær her, så vi får bare være forsiktig. Første, det er vår tur. Sikte her, kanskje. Cirka, hvis vi treffer sånn rett på nå, og så ikke i full kraft. Hvordan var vinden? Var den kraftig? Åh, den treffer et tre. Vi treffer fucking stammen. Rett på stammen treffer vi. Fy fader.
Nice shot. Er det mulig? Ja, hun traff noen greier, hun også. Og bak noen blomster i tillegg. Ja, det telte ikke. Teller ikke når du treffer bladene. What? Det trodde jeg telte. Hva fader? Ja, tydeligvis teller ikke det. Nei, men det var da som fader. Dette er ikke en bra start. Tror nok den første greia her går til UA, altså. Dessverre. Ja. I hvert fall ikke vi klarer den der. Og der er jo en, på å si, secret karakter, så det burde jo være, det burde være litt vanskelig. Nice birthday! Hole 11. Par 5. It's a par 5! Ja, stemmer han faktisk, det der, ja. Klassisk par 5. Han, Caddyen som jeg liker, har en klassisk par 4 call-out, mens han her har en par 5 special call-out. It's a par 5! Men da vet jeg det, at vi trenger bare ikke å treffe... treffe bladene. Det er det eneste ikke vi må treffe. Tenkte jeg å ta en spin, skal jeg gjøre det? Det er ikke nødvendig. Jeg tror jeg lar være. Vi bare lar være å skyte så langt. Vi ikke har den utenfor. Nå bruker jeg en karakter jeg aldri har prøvd for da, så kanskje hun er litt rusten. Altså, karakteren har jo ikke noe å si da, men jeg synes det er moro å bruke litt forskjellige karakterer da, og nå har jeg brukt mye av den der proffgolferen. Eller han fyren som... Men hvis jeg... En golfer i dag, det var sånn jeg egentlig tenkte med antrekk. Han synes det er sånn en golfer i dag for meg ville sett ut da. Så... Og nå har jeg et antrekk til en som jeg tok fra den der andre duden. Som vi spilte mot, var vel i siste del. Bossen i rank 5. It's your turn. Og da... Det var jo ganske bra antrekk det, men det er litt mer sånn gammeldags golf. Jeg synes i hvert fall ikke de golfskoene er noe kule. Jeg synes de ser jækla fucka ut, egentlig. Men ja. Bittelitt karakter jeg gleder meg til å bruke han i en video. Han der, som ser litt ut som han der Geralt fra Witcher. Så i hvert fall med en gang jeg hadde det der skjegget, at jeg måtte lage en karakter som brukte det skjegget i hvert fall. Men som sagt, jeg tror ikke jeg har spilt mot den Versus-karakteren her tidligere, så da har jeg sikkert ikke klart tidligere å få 20 birdies i... samle inn 20 birdies i official runder. Åh, den er daven, det er en lang putt. Det er ikke putt chip. En eagle chip. Det er ikke så kult når det er tornado-køpper da, for da liksom, du trenger bare treffe i nærheten. Men det er fortsatt deilig at vi fikk det nå, for da er det uavgjort igjen. Altså, den gamle fyren da. Fine eagle! Fine eagle for a fine lady! Skikkelig sånn pervers gammel mann som står og... Egentlig ikke er interessert i golf, men han hørte at karakteren min skulle spille golf, så da... Åh, dæven hadde det blitt en hold innom, det hadde vært kult. Ja, vi får se om vi klarer å vinne den her. Og så tar det som sagt lang tid å samle opp nok XP for å møte neste Versus-karakter, altså. Det må jeg si. Det tar tid. Hvertfall når det er over 3000 XP vi er nødt til å samle inn, da. Så tar det tid, men... det er veldig moro det spillet her, da, og det er deilig å avslappe han, så spille litt golf også. Hvis vi klarer den... De burde klare den chip-in her. Og da får vi... Da leder vi. Hvis vi treffer denne. Ved hjelp av tornadoen, så gjør vi det. Wow!
Ja, det er litt sånn Old Wilson. Ja, såpass. Ja, hun har den der, jeg vet ikke om det heter sexy personlighet da, men hun flørter med kameramannen og ja. It's your turn! Veldig rar måte han sier turn på. It's your turn! Men hva var det jeg holdt på å si da? Nå glemte jeg den nå. Hva mener jeg egentlig full kraft der? Den tror jeg ikke ble så fin. Den curva veldig. Og ikke av den i bunkeren, ikke av den i bunkeren. Stopp, stopp, stopp! Nå, dæven! Fy fader! Fra den kameravinkeren jeg så det fra, så virket den som var enda nærmere enn den egentlig var også. Nei, hva var det jeg holdt på å si, ja? Nei, da glemte jeg det. Turn, my turn! Oh my god! Skal vi se om vi klarer å komme oss opp hit da. Uten å treffe, ja, hvis ikke bladene teller da, så er det veldig bra. Da hadde jeg bare utrolig uflaks når jeg traff den stammen. Ok, det var litt fart. Men jeg ville bare komme meg opp dit. Så da burde jeg klare det nå, med den putten her. Får vi se om vi får til det samme. Det blir en chip inn for hun, men jeg tror faktisk hun skal klare den der. Vi får se. Fra Sverige også, det var litt... Er det sånn... Ja, det er vel... Ja, nei, hun klarte ikke den. Er det sånn, oppå å si, det er vel laget av japser, folk fra Japan, det spillet her? Jeg tror det er et japansk studio som har laget det. Er det sånn de tror at svenske unge her ser ut, liksom? Du må være litt forsiktig, kameramann. Nå gikk du veldig nærme bakdelen enn der, synes jeg. Ræva enn der. Hole 14. Det er par 4. Det er din tur. Veldig rar måte å si turn på, er han litt sånn, ikke norsk, men ikke 100% amerikansk heller, for det er veldig sånn, eller var det kanskje litt sånn hillbilly turn, kanskje, for det var litt sånn der, veldig rar R i hvert fall. Ok, så her er det om å gjøre å ikke treffe det fjellet der. Det er lettere sagt enn gjort, men... Ja. Men nå, Alice er vel ikke et klassisk svensk navn, eller er det det? Nei, jeg ville ikke akkurat tro at denne ungen her var fra Sverige. Bare hvis jeg hadde sett bare så bildet av hun, ikke navnet. Ok, it's your turn! Ok, skal vi se om vi klarer å være å treffe det fjellet på overs, da. Jeg tror jeg skal sikte frem i tillegg. Det var det jeg gjorde sist, i hvert fall, og det funket. For da går det ikke like høyt, ja. Det tror jeg var ganske bra. Åh, der trodde jeg den var på vei mot flagget, men nei. Men, vi klarer en birdie her. Så det er veldig bra. Skal vi se om hun treffer fjellet over vårt, da. Brufjellet. Ja da, vi gjør det. Når ikke du sikter fremover, så den går ganske høyt når du bruker 4-iron, eller ja, når du skal chippe en sånn, da. Håper bare ikke gjøre det flere ganger, da. Åh, dæven, det var nesten. Neida, det ser ut til at vi vant den her. Du skal få lov til å avslutte, men... Det er det eneste du får lov til nå. Ja. Veldig rar. Jeg vet ikke hvorfor jeg reagerer så på det, men måten han sier turn på. It's your turn. Jeg vet ikke. Du skal ikke mobbe folk på hvordan de prater, men jeg bare reagerte litt på det. Oi. Ja, det var litt hardt. Litt hardt, men jeg traff flagget da, så da var det greit. Jeg er veldig flørtet hun da, Mar. Det skal si, ass. Og vi vant da, mot Secret vs. karakter Alice fra Sverige.
Veldig nice. Jeg ser, du sa vi fikk, skulle få en premie. Jeg er spent på hva det er for noe. Yay. Kanskje det bare er noe godteri. Kid Move and Vio, ja. Ja. Løpskill-greier, ja. Ja. You've improved. All right. All right. Sand Viper. Jeg likte Gensu, ja. Synes han var kul, ja. Veldig rar måte han sa turn på, men ellers så... Veldig kul fyr. Thomas won the match. This is amazing. I lost. You're really good. Yay, respect. Jeg trodde faktisk du skulle begynne å grine, ja. But there are lots of stronger opponents here. Best of luck. I'll be cheering for you. But be extra careful of anyone on Team Almighty. Bye. Da skulle jeg ikke få en... Du snakket om en premie. Such a dear, even after losing. Men da fikk vi ikke noe premie, da. Ok, altså vi fikk jo... Nei, vi fikk ikke noe spesiell... Det virket som det var noe spesiell premie vi skulle få, men... Nei, det var ikke. Bare det vanlige. Ja, vi tar og avslutter her, folkens. Neste del så skal vi... nå er jeg halvveis cirka, som sagt, på vei til å klare å få nok XP til å møte neste Versus-karakter. Jeg tror ikke jeg skal ta den kramavinkeren, så vi ikke går under skjørtet hennes her. Jeg hadde en fin sånn at jeg brukte en... Der, ja, PC-skjermen. Sånn, ja. Vi tar avslutter her, som sagt. Hvis det er en serie dere liker å følge med på, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye at dere liker og kommenterer og sånt nå. Men noe av det aller viktigste og beste dere kan gjøre er å abonnere. Det er, jeg vet ikke om dere visste det, men det er helt gratis å abonnere på kanalen min. Det koster ikke det et øre. Så dere kan liksom godt bare gjøre det. Det er, jeg setter, jeg kan ikke prate. Jeg hadde satt veldig pris på det i hvert fall. Målet er å nå i hvert fall 1000 abonnenter. Det er liksom det første målet vi har for kanalen nå, eller jeg har for kanalen nå. Det hadde vært veldig kult om vi kunne nå det. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg også se dere i neste video, / livestream. Så det har vært veldig kult. Ja, nå babler jeg. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.